Du behøver ikke ta til takke med en BH som bare nesten passer. Change har det største utvalget av størrelser i undertøy med en suveren passform og tilbyr individuell tilpasning. Og Change er så mye mer enn det. Overrask de du er glad i med personlige gaver, som er en glede å gi og en glede å få.